Ja, jeg heter Roy Havre. Jeg jobber hos M. Tunesvedt i Bergen. Firmaet er 5-6-8 år gammelt. Vi begynte å bruke Handyman i 2004. Holdt på med det nå i 6 år. Vi har også to dataselskap som benytter seg av Handyman. Da integrert med multiklientsystemet på administrator. Ja. Ja, vi har integrasjon mot kontrakting. Regnskapsprogrammet vårt har full integrasjon mot det på Handyman-biten, ja. Nå har vi fulgt Handyman oppover i en del år, og utfordringene er vel det å få montørene til å lære seg å skrive timer og materiell. Når det kommer på plass, så virker systemet tilfredsstillende. For 2 år siden begynte vi med full lagerstyring, som en av de få firmaene i Norge som har full integrasjon på lagerstyring med Handyman, og alle servicebilene har da definert sitt eget lager. Der har det vært en del startproblemer eller barnesykdommer. Vi har prøvd å late montørene bestille via grossist og rett ned på Handyman og lastet ned materiell. Det har vist seg at der er det sviktet. På grunn av systemet går de ømtålig for feilmerking hos grossister eller hos montører. Så nå har vi gått det over på automatisk registrering, at det skjer automatisk via Autofakt. Noe som viser seg som en bedre løsning, men enda er det en del feil der enda som vi må rette opp i. Ja. Nei, altså, rådet må jo være at du har lyst til å få en mer strukturert timeføring. Har du først bestemt det, så kanskje du kanskje liksom gjør litt og litt. Jeg ville bare tatt alle sammen på en gang, fått det over. Du får en større oversikt over hva motørene gjør. Du har lettere med dokumentasjon på for eksempel samstandserklæring, varmekabler, der du vil slippe å ha papirer som blir mistet underveis. Du har det elektronisk. Så rådene må være at begynn å bruke det, men ikke gap over alle funksjonene. Men alle bør begynne å bruke det samtidig. Jeg tror altså at vi det hadde en del integrasjon mot kontrakting. Vi fikk jo høre om det på Eliaden, tror jeg det var, for noen år siden. Så grunnen det var det at vi bare tok et valg, og det var integrert mot regnskapssystemet vi hadde. Ja. Handyman kan jeg anbefale, ja, som et verktøy for registrering av timemateriell. Ja, absolutt.